vi 37,5 på den neste runden, og 37,7 på den er vi i rute. Det er nok helt korrekt. Så begynner vi å nærme oss slutten av dette løpet da, hvor Roald Tvedt nå har begynt å få problemer. Åpnet altså sterkt, men det holdt ikke helt. Og så passerer Sjøbrenn igjen der på 6.32,4 to runder igjen. 32,2. Det blir 38,2 i rundetid, og 3,3 foran Storholt. Og det skal altså da holde for Sjøbrenn vis-à-vis Storholt i sammendraget. Og i så fall så har Sjøbrenn i hvert fall, tror jeg vi kan si, peiling på en plass blant de 4 beste sammenlagt, og det må han nok være svært fornøyd med etter det som hendte med ham midtveis i forrige måned. Så skal det ringe for Amund Sjøbrenn. Er stadig like frisk og pigg nå. Det er ikke noe grunn til å sprenge seg aldeles her i dette Norgesmesterskapet. Vi har bruk for Sjøbrenn neste år, og nå passeringstid fikk vi altså ikke. 7.14,49, men det må ha vært på annenmann. Ja. Det var på annenmann, for det ville blitt 42,2 i rundetid på Sjøbrenn. Det er hyggelig å se at vi får passeringstid på annenmann en gang imellom også. Skal vi heller la Sjøbrenn gå i fred i mål, vi. Får heller håpe at elektronikken stemmer da. Vi befinner oss egentlig sånn i en slags elektronisk middelalder. Jeg tror nok det vil le av oss om noen 10 år. Primitive teknikk vi dyrker i dag. Men 7.46,53 ble det i hvert fall på Amund Sjøbrenn. Og Roald Tvedt stopper ikke klokka på, men jeg stoppet min, og den viser 7.51,6, som nok er noen tiendeler for godt. Men med den tiden så har Amund Sjøbrenn foreløpig tatt annenplassen i sammendraget. Vi skal komme tilbake med 4. par et stykke uti, men i øyeblikket skjer det ting på Voss. Vær så god, Knut Theodor. Vea, som altså var så uheldig å bli diskvalifisert på 500 meter, og som da ikke får gå 500, men får lov å starte på 5.000 meter i morgen, men ikke er kvalifisert til å delta på 10.000. Skal vi da se om Vea vil revansjere seg. Han er jo omtrent sammen med Sjøbrenn når det gjelder å ta seg ut. Han sklei jo på skøyte en halv langside under Norgesmesterskapet i fjor for å komme til mål, Erik Vea. Og han har sikkert meget å hevne nå. Men formen er altså ikke helt på topp, og det er vel ventelig at Asle T. Johansen kommer til å gjøre en kort prosess her. Og når det gjelder sammendraget, så er situasjonen den at Asle Terje Johansen har hele 14 sekunder til gode på Sten Stensen, og altså kan gå på 7.47,09 og ligge likt med Stensen. Så har vi poengsummen til Stenshjemmet, som er på 89,767. 89,767. Og så har Asle T. Johansen, vinneren av 500 meter, altså tatt en klar ledelse på Vea her og åpner på 55,3, og det er pent det. Det var 3 tiendel raskere enn Storholt, det var 6 tiendel svakere enn Stensen. Som han altså har 14 sekunder til gode på, og er det noen som spør meg, så vil jeg si at neppe er noe tvil om at Asle T. Johansen kommer til å ha en klar ledelse etter første dag, og skal Stensen ta ham, så vil det vel bli med et kjempejafs på 10.000 meter. Og hvis noen spør om jeg har et lite personlig ønske, så måtte det være at Asle T. Johansen tok annenplassen her på 5.000 meter, slik at vi fikk han og Stensen i samløp i morgen på 10.000 meter. 1.32,4 på annenmann. Ja, det må det være. For det er 7 tiendel etter Storholt, så da er vi jo for så vidt like langt, men det får vi se om vi kan få justert opp underveis. Vi får prøve på det på neste runde, så skal jeg se om jeg kan bruke pekefingeren her og få noen tider på klokka mi. Vi tar en sjanse på å notere 1.31,4. Man bør jo egentlig ikke trekke i hatt når man dreier til rundetider. Og så kommer altså Asle Johansen da i ytrebaner denne gangen og passerer der på 2.08,2. Og da blir denne runden på 36,8. Og da lå han 9 tiendeler foran Storholt, 2,2 etter Stensen. Det betyr at han har satt opp et ganske solid tempo, Asle Terje Johansen og Erik Vea, som er hissig på å forsvare sitt ry som brukbar skøyteløper.
har sikkert åpnet sterkt, men det hjelper bare ikke, for han er 30 meter etter allerede. Og så kommer altså Asle T. Johansen i indre bane denne gangen, og passerer der på 2:44,6. Og det blir en rundetid på 36,4. Da er han nøyaktig 2 sekunder foran Storholt, som jo hadde 37,5 på denne runden. Og han er 2,4 etter Stensen. Nå skal vi imidlertid være oppmerksom på at han må slå Storholt med 5,5 sekund. Asle T. Johansen er faktisk 6,5 sekund for å komme inn på 7:47,09. Han må løpe jevnt med Årnes, altså praktisk talt. Her passerer han på 3:22 blank. Og da går rundetiden opp i 37,4. Han er 2,3 foran. Han er 3,9 etter Stensen. Ja, han skal nok få kjempe sterkt, Asle Terje Johansen, likevel. Det er blitt surere og kaldere, og vinden har øket på Bosekopp stadion. Og han må altså da kjempe med Ivar Årnes for å komme inn under den tiden han må ha for å lede. Der skiller det bare noen hundredel i Årnes sluttid, og det Asle Terje Johansen må greie. Så passerer han igjen på 3:58,7. Og det blir 36,7 i rundetid. Og da er han 4,6 etter Stensen. Og har altså, jeg gjentar det, han har altså 14 sekunder å gå på vis-à-vis Stensen, og taper mye på slutten da, for det er 5 runder igjen når de kommer til mål. Og det skulle kunne gå bra det hvis han greier å holde tempo mot slutten, Asle T. Johansen. Han har lagt Erik Vea over svingen bak seg. Han skal passere 3000 meter i ytre bane nå, og den passeringen skjer der på 4:36,6. Det er 37,9 i rundetid. Da ligger han 6,4 etter Stensen, men han ligger 1,2 foran Ivar Årnes. Og Ivar Årnes sluttet altså på 7:46,96, som vi sa i sted. Dette er det nest siste av de sidede parene. Det sjette paret kommer Terje Andersen og Dagfinn Hagen, og det rekker vi vel også før vi skal ha fotballkamp fra England. Vi rekker vel sannsynligvis også å oppsummere godt og vel det som har skjedd i dag. Og så kommer Asle her og har 4 runder igjen, og passerer der på 5:15,1. Det blir 38,5 i rundetid. Da er han 8,5 sekunder etter Stensen. Han er 2/10 foran Årnes. Ja, det skal holde hardt da for Asle. Nå kjempet han voldsomt ved inngangen til yttersvingen der. Vinden tok ham nok kraftig på den vekslingssiden. Han har liten fart i ytre, og hvis alt skulle være riktig nå, så skulle rundetiden gå ytterligere opp på denne runden her. Og det er tydelig at han har det vondt og sliter tungt i øyeblikket. 3 runder fra mål, og han passerer der på 5:53,8. Det er 38,7 i rundetid. Da er han hele 10,5 sekunder etter Stensen, og han lå 7/10 etter Ivar Årnes. Og han hadde altså der 3 runder igjen da han passerte. Han har 2 runder igjen når han kommer til mål nå. Og Stensen, for å sammenligne med han, kjørte jevnt på slutten med 36,4, 36,8 på de 2 neste rundene som kommer. Og Asle må ikke tape mer enn 1 sekund per runde. Det betyr at han må ned under 38 igjen, og det tror jeg faktisk ikke han greier. Vea 130 meter etter nå, og Asle passerer der på 6:33,2. Ja, det er 39,4 i rundetid, og da er han 2,2 etter Ivar Årnes. Og dermed tror jeg det håpet sprakk for Asle Terje Johansen. Stensen gikk en drepende 5000 meter, og vinden er ikke blitt noe bedre til Asle T skulle begynne å løpe. Han sliter kolossalt i den nye yttersvingen sin, og rundtiden skulle stige ytterligere. Jeg kan ikke skjønne annet. Kommer mot mål i ytre bane nå, Asle Terje Johansen, og øker nok noe på Vea, men ikke mye det heller. Jeg er glad for å høre klokkene kime, tenker jeg. Der passerer han 7:12,3. Og det er 39,1 i rundetid. Og da er han 3,4 etter Årnes. Han er ikke mer enn 2,3 foran Storholt. Og dermed kan han skyte en hvit pinn etter,
og overtar ledelsen i sammendraget. Og jeg tror også han vil få visse vanskeligheter med å komme inn foran Amund Sjøbrenn. Han har nemlig bare 4 sekunder på Sjøbrenns tid, og må altså inn under 7.50,5. Og så kjemper han seg mot mål. Asle Terje Johansen passerer 7.48, 49, 50 og kommer for sent. Han er inne på 7.51,1 etter min klokke. Og dermed går han inn på 3. plassen i sammendraget. Og så er det en meget sliten mann som kommer i mål i ytre bane også, nemlig Erik Vea fra Arbeidernes skøyteklubb, som er inne på 8.08,37. 8.08,37 på Erik Vea, og ingen offisiell tid altså på Asle Terje Johansen. Så kommer tidene. 7.51,36. Og så retter vi Vea 8.08,38. Og da har dere de offisielle tidene for 5. par, Asle Terje Johansen, 7.51,36. Og nå er det nok mange skuffede på tribunen. Erik Vea 8.08,38.